Hei, jeg heter Janne Irene Slemmen og en av de hos statsforvalteren i Troms og Finnmark som jobber med tilsyn på barnevernsinstitusjoner. Når vi er ute på tilsyn, så synes jeg at det er viktig å få snakke med dere som bor på institusjon for å høre om dere har det bra. Derfor håper jeg at du vil snakke med oss neste gang vi besøker institusjonen du bor på.